etter vattnet. Jeg har noen viktige beskjeder til dem. Ja vel, så kom inn, Barbara. Jeg har fått brev av Gaddafi. Han sier du er hans sønn. Send dette takkebrevet til han. Så har jeg fått et brev av deres ekskone, deres nåde. Hva er det? Katarina av Aragon. Hun sier du er sent ute med bidrag i denne måneden. Men da stemmer du ikke. Jeg sendte barnebidrag for flere dager siden. Ja. Det gjelder underholdningsbidraget, herre konge. Nå vel, send en sjekk til henne. Ja. Og så var det også en beskjed om at prinsesse Elisabeth har fødselsdag på søndag. Har jeg god en helge? Der parter sykes jo ja, deres nåde. Det greter jeg, Barbara. Prinsessen, hun ønsker seg et marsvin, en Nintendo DS og et rosa mageklærsett her. Jeg kjenner nok at mor var heks. Kjøp marsvin og Nintendo. Takk, løp på portpåkvart. Bra alt. Det er ikke så enkelt for en konge slik som meg. Selv om jeg jo kan dumpe kona hver gang jeg blir lei. Folk sier jeg er en heldig som kan unngå den slags press. Men det å ha så mange ekser er noe jævla stress. De maser hele tiden, skal ha bidrag her og der. Til mat, til underholdning og til veske, sko og klær. Min apparasje, den forsvinner i en feil. Og det blir bare småpenger å ruske igjen til meg. Jeg tenkte for meg selv, nå skal jeg jammen være lur. Og halshugga med kona, når neste gang blir sur. Det var ikke så vellykket, det må jeg bare si. For dere kan vel gjette hvem som nok en gang fikk svi. For samme kveld som halshugginga hadde funnet sted. Jeg gikk til sengs og tenkte at nå skulle jeg få fred. Det banket på og eksen sto der utenfor min dør. Med hodet under armen maste kjerringa som før. I helger og ferie ble slottet invadert av alle disse døtrene som jeg har produsert. Jeg ville helst hatt sønner, men det har jeg ikke fått. For her er alltid rosa, ikke tegn til lyset blått. De maser hele døgnet, helt fra morgen og til kveld. Om Barbie-hus og babybørn og rosa poppestell. Og hvis jeg vil på badet for å stelle meg og sånn, så står det alltid noen der med smykke kost i hånd. Når min tid en gang kommer og jeg en gang skal gå bort, og folk spør, Henrik, angrer du på noe du har gjort? Så svarer jeg, av alle ting som jeg har funnet opp, så må jeg si at skilsmisse har vært en megaflopp. Det er hardt å være konge, det er sikkert at det er. Med skoklipping og statsråd og med kriger her og der. Men det finnes faktisk rolle som er hardere enn det. Som eksmann og som helgepappa får jeg aldri fred.